Leksjon 1. Juridiske ferdigheter. Å forsvare folk er avgjørende, og advokater må kunne snakke godt. Absolutt. Kommunikasjonsevner er avgjørende innen det juridiske feltet. Det er fascinerende hvor mye forberedelse som går med til å presentere en sak. Ja. De må formulere sine argumenter tidlig. Jeg kunne vært snekker og jobbet med hendene i stedet. Det er et unikt valg. Begge veier krever dedikasjon. Ekte. Jeg beundrer ferdighetene som kreves i begge yrkene. La oss fortsette å diskutere karriereambisjonene våre. Det er inspirerende. Det vil jeg gjerne. Å utforske alternativer er alltid spennende. Leksjon 2. Helsebevissthet. Det er sykdommer som barn kan få, som kusma. Ja. Kusma kan gjøre at du får klumper i nakken, ikke sant? Nøyaktig. Det er viktig å lære foreldrene om vaksinasjoner. Absolutt. Bevissthet kan forhindre utbrudd. Har du sett noen nylige kampanjer om barnevaksinasjoner? Jeg har. Skole fremmer i økende grad helseutdanning. Det er flott. Det er viktig for samfunnshelsen. Ja. La oss fortsette å støtte disse initiativene. Jeg er enig. Sammen kan vi gjøre en forskjell. Leksjon 3. Formål og tjeneste. Tid og evighet flettes sammen med vår hensikt i livet. Ja. Å oppnå vårt formål oppfyller ofte vår plikt overfor andre. Nøyaktig. Tjeneste til samfunnet gir livet dypere mening. Jeg er enig. Å hjelpe andre beriker virkelig livene våre. Har du tenkt på hvordan formålet ditt påvirker handlingene dine? Ja, det å tjene andre er en prioritet for meg. Det er fantastisk. La oss fortsette å utforske hvordan vi kan bidra. Definitivt. Det er en tilfredsstillende reise å legge ut på sammen. Jeg er spent på å se hvor denne veien fører oss. Leksjon 4. Finne riktig passform. Det er viktig å finne klær som sitter godt, ikke sant? Absolutt. Dårlige klær kan få alle til å føle seg ukomfortable. Ja. Jeg foretrekker klær som utfyller kroppsformen min. Nøyaktig. Har du funnet noen favorittbutikker for velsittende klær? Jeg elsker å handle i butikker som tilbyr skreddersydde alternativer. Det er en god idé. Personalisering kan gjøre en stor forskjell. Ja. La oss gå på shopping sammen en gang. Det vil jeg gjerne. Det er alltid morsommere med en venn. Jeg kan ikke vente. Leksjon 5. Viktigheten av pauser. Ferier er avgjørende for livene våre. Absolutt. De gir en pause fra den daglige rutinen og bringer glede. Ja. Det er forfriskende å gå vekk og lade opp. Nøyaktig. Har du tatt noen minneverdige ferie nylig?
Jeg dro til stranden i fjor sommer, og det var herlig. Det høres fantastisk ut. Stranden er så avslappende. Det er det virkelig. Jeg elsker lyden av bølgene. La oss planlegge en ferie sammen snart. Det vil jeg gjerne. Det er alltid morsommere med venner. Leksjon 6. Kvalitetstid med familien. Jeg gjør det et poeng å tilbringe kvalitetstid med mine kjære. Det er så viktig. Familietid styrker båndene våre. Ja, det skaper varige minner som vi kan ta vare på. Har du planlagt noen familiesammenkomster i det siste? Jeg har. Vi skal ha piknik i parken neste helg. Det høres herlig ut. Hva skal dere alle gjøre? Vi spiller spill, deler historier og nyter god mat. Det er perfekt. Jeg håper dere får en fantastisk tid sammen. Takk. Jeg gleder meg. Leksjon 7. Spennende planer. Det høres gøy ut. Er det noe spesifikt du leter etter? Ja, jeg håper å finne en ny kjole til den kommende festen. Flott valg. Hvilken stil tenker du på? Jeg lener meg mot noe fargerikt og flytende til sommeren. Det høres perfekt ut. Den typen kjoler er alltid så behagelige. Nøyaktig. Jeg vil ha noe jeg kan ha på meg hele dagen uten å føle meg begrenset. La oss sjekke ut den søte butikken nede i gaten. Ja. Jeg har sett noen søte antrekk i vindusutstillingene deres. Jeg gleder meg til å se hva du finner. Leksjon 8. Observere anomalier. Unnskyld meg, jeg la merke til noe uvanlig nær hotellinngangen. Virkelig? Hva så du som fanget oppmerksomheten din? Det ser ut til å være et merkelig maleri på veggen som ikke var der før. Det er interessant. Er det en del av en kunstinstallasjon? Jeg er ikke sikker, men det ser ut som det kan være det. La oss spørre hotellpersonalet om de vet noe om det. God idé. Det kan føre til noen fascinerende samtaler. Ja. Jeg elsker å oppdage nye ting mens jeg reiser. La oss finne ut mer. Leksjon 9. Gamle måter. Det er fascinerende å tenke på hvordan våre forfedre levde for 1000 år siden, og stolte på jordbruk, jakt og fiske for å overleve. Absolutt. Kan du tenke deg å våkne hver dag med solen, og vite at du måtte samle mat til familien din? Det må ha vært litt av en utfordring. De måtte kjenne landet så godt, ikke sant? Ja, de trengte å forstå årstidene, dyrene og plantene. Alt handlet om å overleve. Og tenk på teamarbeidet som er involvert. Familier kom sammen for å jakte eller plante avlinger. Høyre. De måtte stole helt på hverandre. Tror du de hadde noe fritid? Muligens, men jeg tror det var sjeldent. Likevel må de ha funnet glede i sine enkle liv.
Ja, kanskje rundt bålet deler historier etter en lang dag. Det høres ganske spesielt ut. Jeg er enig. Tilknytningen til naturen må ha vært mye sterkere den gang. Leksjon 10, utkastet. Visste du at i 1969 traftet Buffalo Bills en spiller for $1000? Det er et lite beløp sammenlignet med dagens lønn. Tenk hvor mye spillet har endret seg siden en gang. Nøyaktig. De første årene må ha vært tøffe for spillere som prøver å skape seg et navn. Høyre. De spilte med en slik lidenskap, ikke bare for pengenes skyld, men for kjærligheten til spillet. Det er utrolig hvor langt NFL har kommet. Nå tjener spillere millioner. Ja, og spillene er en så stor del av amerikansk kultur. Det er vanskelig å tro at det startet så ydmykt. Ekte. Det er inspirerende å se hvordan dedikasjon kan føre til suksess over tid. Absolutt. Tror du den tidlige spilleren ville ha forestilt seg denne typen utvikling? Sannsynligvis ikke. Det må være surrealistisk å se hvor mye sporten har vokst. Leksjon 11, avskaffet. Det er interessant å tenke på hvordan visse praksiser ble avskaffet i deler av USA og britiske øyer. Ja, noen endringer var nødvendige for fremgang, men de var ikke alltid lette. Nøyaktig. Folk måtte tilpasse seg nye lover og levesett. Det må ha vært en betydelig tilpasning for mange lokalsamfunn. Sikkert. Noen kan ha motstått endringene og følt en dyp tilknytning til fortiden. Det er så sant. Endring kan være vanskelig, selv når det er til det bedre. Det er en påminnelse om hvordan historien former vår nåtid og fremtid. Ja, og forståelse som kan hjelpe oss å sette pris på fremgangen vi har gjort. Avtalt. Det er fascinerende å se hvordan samfunnssyn endrer seg over tid. Leksjon 12, kommunikasjon. Har du hørt om Helen? Hun kunne ikke snakke, men hun kommuniserte ved hjelp av tegn. Det er utrolig. Det viser hvor ressurssterke mennesker kan være i å overvinne utfordringer. Ja. Hun måtte finne måter å uttrykke sine tanker og følelser uten ord. Jeg lurer på hvordan familien hennes tilpasset seg den formen for kommunikasjon. De lærte sannsynligvis å forstå signalene hennes veldig godt, og skapte et unikt bånd. Det må ha vært veldig spesielt. Kommunikasjon er så viktig i forhold. Nøyaktig. Det viser at kjærlighet og tilknytning kan overskride ord. Definitivt. Det er en vakker påminnelse om at de kan finne måter å koble til i ulike former. Ekte. Det understreker kraften i menneskelig forbindelse, uansett metode. Leksjon 13, The Trail. Jeg har ikke bestemt meg ennå, men kanskje vi bør utforske en nærliggende sti i fjellet. Det høres ut som en god idé. Det er noe forfriskende med å være i naturen. Absolutt. Det er en perfekt måte å unnslippe hverdagens kjas og mas. I tillegg må utsikten være fantastisk der oppe. Ja,
og vi kunne ta oss god tid til å nyte naturen og hverandres selskap. Jeg elsker det. Kanskje vi til og med kunne pakke en piknik for turen? Det er en fantastisk idé. Litt mat og frisk luft vil gi en perfekt dag. Nøyaktig. Det handler om å lage minner sammen. Jeg gleder meg til å komme ut i løypene. Leksjon 14, skilsmissen. Noen ganger føler jeg at foreldrene mine ikke elsker meg lenger siden skilsmissen. Det er vanskelig å forholde seg til. Skilsmisse kan virkelig endre familiedynamikken. Ja, det er som om alt jeg visste har endret seg. Jeg vil bare føle meg elsket. Det er forståelig å føle det slik. Har du snakket med dem om følelsene dine? Egentlig ikke. Jeg er bekymret for at de ikke vil forstå. Det kan hjelpe å uttrykke hvordan du føler. Kommunikasjon er nøkkelen, selv om det er vanskelig. Ekte? Jeg vil bare at de skal vite at jeg fortsatt bryr meg om dem. Det er viktig. Noen ganger trenger foreldre også trygghet. Jeg skal tenke på det. Jeg håper det bidrar til å bygge bro over gapet mellom oss. Leksjon 15, kanopadling og fiske. Forrige lørdag var så gøy. Vi var på kanopadling først. Jeg husker. Vannet var så stille, perfekt for padling. Ja, og senere dro vi på fisketur. Fanget du noe? Bare en liten en, men den er spennende. Hva med deg? Jeg fanget en stor en. Det føltes fantastisk å rulle den inn. Det er kjempebra. Det er alltid spennende å fange noe. Definitivt. Jeg elsker hvordan hver tur bringer nye eventyr. Jeg også. Det er en fin måte å tilbringe tid utendørs og få kontakt med naturen. Jeg kan ikke vente på vårt neste eventyr. Leksjon 16, kjedsomhet. Lille Annie var så lei en lat ettermiddag at hun ikke hadde noe å gjøre. Det høres frustrerende ut. Hva tror du hun kunne ha gjort? Jeg ser for meg at hun kunne ha utforsket bakgården sin eller lest en bok. Ja, eller til og med lage sine egne spill. Fantasi kan være kraftig. Nøyaktig. Noen ganger kan kjedsomhet utløse kreativitet. Ekte. Det er interessant hvordan mangel på aktiviteter kan føre til nye ideer. Jeg lurer på om hun oppdaget noe morsomt under kjedsomheten. Jeg håper det. Det er en påminnelse om at vi alltid kan finne glede i små ting. Absolutt. Selv en lat dag kan bli til noe spesielt. Leksjon 17, utforskning. Han var den første hvite mannen som utforsket Botswana, Zimbabwe, Zambia og Malawi. Det er utrolig. For en betydningsfull reise det må ha vært. Ja, landskapene og kulturene han møtte var nok fascinerende. Jeg kan ikke forestille meg utfordringene han møtte under sine utforskninger. Definitivt.
Det krever mot å begi seg ut i det ukjente slik. Og oppdagelsene han gjorde må ha endret oppfatningen av disse regionene. Nøyaktig. Hans utforskninger åpnet dører for fremtidige reisende og forskere. Det er utrolig hvordan en persons reise kan påvirke historien. Virkelig. Det er en påminnelse om eventyrlysten i oss alle. Leksjon 18, mytteri. Mytteri er et ord som har brakt frykt til de mektigste imperiene i historien. Ja, det betyr opprør og kampen om makten. Det er interessant hvordan det kan endre balansen i et imperium. Høyre. Ofte oppstår det fra misnøye blant makthaverne. Nøyaktig. Det viser viktigheten av å ta opp klager før de eskalerer. Ja, historien har lært oss at ignorering av problemer kan føre til betydelige konsekvenser. Det er en påminnelse om at enhet og kommunikasjon er avgjørende i enhver organisasjon. Definitivt. Å forstå hverandre kan forhindre slike drastiske tiltak. Avtalt. Det er fascinerende å se hvordan historien gjenspeiler menneskets natur. Leksjon 19, den mystiske kvinn. I løpet av et par år dukket opp en kvinne som gikk under navnet Anna Andersson i Vest-Europa. Det er spennende. Hva hevdet hun? Hun hevdet å være medlem av kongefamilien, nærmere bestemt Anastasia. Virkelig? Det må ha skapt mye oppsikt den gangen. Det gjorde det. Mange mennesker var skeptiske, men likevel fascinert av historien hennes. Jeg kan se hvorfor. Mysteriet rundt Anastasias skjebne er fengslende. Nøyaktig. Har Anna Andersson noen gang bevist sin identitet? Egentlig ikke, noe som bidro til kontroversen rundt påstandene hennes. Det er så interessant hvordan en persons historie kan vekke så mye debatt. Leksjon 20, en tid med uro. I stedet for å la den gå under, kom krigen, og en åttendedel av hele befolkningen ble rammet. Det er en svimlende statistikk. Det må ha vært en ødeleggende tid. Ja, innvirkningen på lokalsamfunn må ha vært dyp. Jeg kan bare forestille meg frykten og usikkerheten folk sto overfor. Nøyaktig. Det er avgjørende å huske disse øyeblikkene i historien. Det hjelper oss å forstå kampene som mange har vært gjennom. Og hvor viktig det er å lære av fortiden. Absolutt. Vi bør hedre de som har levd gjennom slike utfordringer. Historien former vår nåtid, og vi må holde disse historiene i live. Leksjon 21, en minneverdig suvenir. En suvenir ville være en fin måte å huske denne opplevelsen på. Jeg er helt enig. Det er fint å ha noe håndfast. Hva slags suvenir tror du ville være perfekt? Kanskje noe lokalt som fanger essensen av stedet. Det er en god idé. Hva med håndlaget håndverk? Ja.
De forteller ofte en historie og støtter lokale håndverkere. Nøyaktig. Det er en vinn-vinn-situasjon. Har du en favoritttype suvenir fra reisene dine? Jeg elsker å samle på postkort, de er enkle å bære og meningsfulle. Leksjon 22, velkomstkampanje. Dere ønsker Juan, meg og familien vår velkommen inn i deres hjem og nabolag. Det høres ut som et hjertevarmende initiativ. Det er det virkelig. Det skaper en følelse av fellesskap og tilhørighet. Nøyaktig. Hvordan tror du folk føler om det? Jeg tror det fremmer forbindelser og vennskap blant naboer. Ja. Det er en fin måte å bryte ned barrierer. I tillegg lar det alle dele sine historier og kulturer. Det er så sant. Å dele erfaringer beriker livene våre. Jeg tror det er med på å skape et mer forståelsesfullt og medfølende samfunn. Leksjon 23, miljøansvar. Vi har forurenset vår jord, våre elver og skoger som er testamenter til oss av våre forfedre. Det er en alvorlig sak. Det er viktig å ta tak i miljøhensyn. Absolutt. Vi må ta ansvar for våre handlinger. Ja. Hvordan tror du vi kan gjøre en forskjell? Små endringer i hverdagen vår kan ha stor innvirkning. Jeg er enig. Resirkulering og reduksjon av avfall er viktige skritt. Å støtte bærekraftig praksis er like viktig. Ja. Det handler om å ta bevisste valg for planeten. Vi bør utdanne andre om viktigheten av bevaring. Leksjon 24, ny kleskode. Hørte du om den nye kleskodepolitikken? Nei, hva er endringen? De implementerer strengere retningslinjer for uformelt antrekk. Virkelig? Det høres interessant ut. Hva slags regler håndhever de? De ønsker å fremme en mer profesjonell fremtoning på jobben. Jeg skjønner. Det er fornuftig, spesielt for klientvendte roller. Nøyaktig. De mener det gjenspeiler selskapets verdier. Tror du det vil være vanskelig for folk å tilpasse seg? Det kan være i begynnelsen, men jeg tror de fleste vil tilpasse seg. Leksjon 25, ferieutleie. Jeg tror en feriebolig vil gi oss mer privatliv og en hjemmelignende opplevelse. Det er en god idé. Det kan føles mye koseligere enn et hotell. Nøyaktig. I tillegg kan vi lage mat og slappe av komfortabelt. Har du sett på noen spesifikke steder ennå? Jeg fant noen få alternativer som ser fantastisk ut, spesielt nær stranden. Det høres perfekt ut. Å være nær stranden er et stort pluss. Ja. Jeg sender deg lenkene slik at du kan ta en titt. Det vil jeg gjerne. La oss finne det perfekte stedet for vår ferie.
Jeg gleder meg til å planlegge dette eventyret. Leksjon 26. Sikre komfort. Jeg forstår det helt. Vi vil gjøre alt vi kan for at hver gjest skal føle seg komfortabel. Ja, det er viktig å skape en hyggelig atmosfære. Har du tenkt på spesifikke fasiliteter som kan forbedre oppholdet deres? Jeg tror å tilby gratis snacks og drinker ville være en fin detalj. Det er en god idé. Små bevegelser kan gjøre en stor forskjell. Absolutt. Vi bør også vurdere å tilby lokale guider for attraksjoner. Ja, det vil hjelpe gjestene å utforske området lettere. La oss brainstorme flere ideer for å forbedre opplevelsen deres. Jeg gleder meg. Leksjon 27. Eksperimentering med lys. Hva slags teknikker liker du å eksperimentere med i fotograferingen? Jeg liker å leke med lys og skygger for å skape dybde i bildene mine. Det er fascinerende. Lys kan virkelig endre stemningen i et bilde. Nøyaktig. Jeg elsker også å fange refleksjoner i vann. Refleksjoner kan legge til et så unikt element til bildene dine. Ja. Det handler om å finne riktig vinkel og timing. Har du tatt noen minneverdige bilder nylig? Jeg har. Jeg tok noen vakre solnedgangsbilder forrige helg. Det høres fantastisk ut. La oss planlegge en fotovandring sammen snart. Leksjon 28. Å gjøre en forskjell. Ja, bevisstgjøring er avgjørende for viktige saker. Definitivt. Sammen kan vi gjøre en forskjell i samfunnet vårt. Hvilke saker brenner du mest for å bevisstgjøre? Jeg bryr meg sterkt om miljøvern og bærekraft. Det er et viktig tema. Har du deltatt på noen relaterte arrangementer? Ja, jeg ble med på en lokal opprydningsstasjon forrige måned. Det er fantastisk. Det er flott å ta grep i samfunnet ditt. Jeg tror liten innsats kan føre til betydelige endringer. La oss fortsette å støtte hverandre i vår advokatvirksomhet. Leksjon 29. Dele kunnskap. Jeg vil at du skal fortelle dette til barna dine, og jeg håper nasjonens barn vil høre det også. Det er et sterkt budskap. Hva vil du at de skal forstå? Jeg vil at de skal vite viktigheten av vennlighet og respekt for alle. Absolutt. Å undervise i empati kan forme en bedre fremtid. Ja. Det er avgjørende for dem å vokse opp med disse verdiene. Har du tenkt på hvordan du kan formidle dette budskapet effektivt? Jeg tror historiefortelling kan være en fin måte å nå dem på. Det er en fantastisk idé. Historier kan gi en varig innvirkning. La oss brainstorme noen historier som illustrerer disse verdiene. Leksjon 30. Korrupsjonsbevissthet. Ja, det er sjokkerende hvordan korrupsjon fortsatt kan trives i samfunnet vårt.
Absolutt. Det er nedslående å se hvordan det påvirker så mange liv. Hva tror du kan gjøres for å bekjempe dette problemet? Jeg tror det er viktig å øke bevisstheten og fremme åpenhet. Ja. Utdanning spiller en avgjørende rolle for å styrke mennesker. Har du sett noen initiativ som tar sikte på å takle korrupsjon? Jeg har. Noen organisasjoner jobber hardt for å fremme godt styresett. Det er oppmuntrende. La oss støtte denne innsatsen på alle måter vi kan. Jeg er enig. Sammen kan vi gå inn for en bedre fremtid. Leksjon 31. Utfordringer og håp. Ja, jeg har møtt utfordringer i det siste. Det har vært utfordrende, men jeg er håpefull. Hva med deg? Jeg har også hatt min del av vanskeligheter, men jeg prøver å være positiv. Det er den rette holdningen. Å fokusere på det positive kan gjøre en forskjell. Absolutt. Jeg tror at hver utfordring lærer oss noe. Nøyaktig. Har du lært noe verdifullt av dine erfaringer? Ja, motstandskraft er nøkkelen. Det hjelper meg å presse meg gjennom tøffe tider. Det er en sterk lærdom. Jeg har lært å søke hjelp når det er nødvendig. Godt poeng. Å be om hjelp viser styrke, ikke svakhet. Leksjon 32. Transportalternativer. Det er ikke så ille. Er det noen taxier tilgjengelig også? Ja, jeg så noen drosjer som ventet like utenfor stasjonen. Det er flott å vite. Det gjør det mye lettere å komme seg rundt. Definitivt. Jeg foretrekker å ta taxi når jeg har bagasje. Samme her. Noen ganger er det mer praktisk enn offentlig transport. Avtalt. I tillegg kan du komme deg raskere til destinasjonen. Nøyaktig. Foretrekker du å bruke apper for å bestille taxi? Ja, det er så enkelt å be om en tur gjennom en app. Det er også fint å spore bilens ankomsttid. Leksjon 33. Viktig å reise. Er det noe annet jeg bør vite? Bare ta med lue og solkrem siden solen kan være intens. Gode råd. Solbeskyttelse er så viktig når du reiser. Absolutt. Jeg har lært det på den harde måten før. Ai. Å bli solbrent er aldri gøy. Nei, det er det ikke. Jeg har alltid solkrem i vesken nå. Smart trekk. Har du et foretrukket merke? Jeg liker å bruke mineralsk solkrem. Den er skånsom mot huden min. Det er et godt valg. Det er fint å finne produkter som fungerer bra for deg. Leksjon 34. Lese leiekontrakten. Det er veldig viktig å lese leiekontrakten grundig før du signerer den. Absolutt. Mange overser detaljene og angrer senere. Nøyaktig.
Hvilke spesifikke detaljer tror du er mest avgjørende? Jeg tror betalingsbetingelsene og eventuelle tilleggsgebyrer er nøkkelelementer. Ja, de kan virkelig gå opp hvis du ikke er forsiktig. Også varigheten av leieavtalen er viktig å forstå. Høyere. Du vil ikke bli låst til noe du ikke kan forplikte deg til. Nøyaktig. Og det er greit å sjekke retningslinjene for fornyelse av leieavtalen. Det er et godt poeng. Noen utleiere har veldig spesifikke regler. Leksjon 35. Kjøpe skjorter. Sikker? Hva slags skjorte ser du etter? Jeg tenker på noe uformelt og behagelig, kanskje en bomullsblanding. Det høres fint ut. Foretrekker du noen spesifikke farger? Jeg går vanligvis for lyse farger, spesielt i de varmere månedene. Lyse farger er flotte til sommeren. Liker du mønstre også? Ja, jeg elsker striper eller blomstermønster. De legger til et morsomt preg. Blomstermønstre er så muntre. Har du sjekket noen butikker ennå? Ikke ennå, men jeg planlegger å se på nettet først for flere alternativer. Netthandel er så praktisk. Du kan enkelt sammenligne stiler.